Nå skal vi være med Asgeir Vågemoen på reportasjetur sammen med Redd Barna. Ikke langt fra Norge, faktisk bare noen flytimer unna, finner du et land som har opplevd krig og elendighet på verst tenkelige måte. Se for dere å bo på et knøttlite rom sammen med 7 andre. Det er steinkaldt, og du må ligge rett ned på jordgolvet. Du har ingen penger, så derfor må du ut på gata og tigge. Vi skal nå være med Asgeir Vågemoen, og han skal ta oss med til Bosnia-Herzegovina. Det første som møter meg når jeg kommer hit til Sarajevo, er dette her. Du kan fortsatt føle og kjenne den krigen som var her. Og de etniske gruppene, de strides fremdeles. Og aller verst går det utover Roma-folk.